Hei så folkens, mitt navn The Pex igjen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny tips- og triksvideo til The Sims 4 her på min kanal. I dag folkens så skal vi ta for oss hvordan man kan bygge runde sånne kjøkkenøyer. I tillegg så kan man også ha sånne andre former på selve kjøkkenbenkene. Og så skal jeg også vise dere hvordan man kan bygge diagonale mønster med gulvflisene, eller tre, altså det spiller ingen rolle hvilken type flis det er, eller gulv. Men du kan i hvert fall bygge på skrå, sånn som mønster, sånn som det der. Så la oss bare begynne med kjøkkenbenkene. Som dere ser her, så har jeg bygd en liten kjøkkenøy her. Det første du må gjøre, det er å gå inn på kjøkkenbenkmenyen, naturlig nok, og så velger du, her har vi da to forskjellige typer kjøkkenbenker. Den ene kalles kjøkkenbenk bare, som er den vanlige typen, sånn som den her. Den andre kalles kjøkkenøy. Kjøkkenøya har da en overflate som stikker litt ut fra selve benken, mens den vanlige kjøkkenbenken kun har en overflate som på en måte er tilpasset selve benken. For å finne tak i andre typer former, sånn som det her, forresten så anbefaler jeg å bruke kjøkkenøy-type benken når du skal bygge kjøkkenøya, for da kan du plassere barstoler rundt. For å finne en rund form, slik som jeg har laget på den kjøkkenøya her, så trykker du da inn på kjøkkenøy-benken. På venstre siden her så har du masse sånn fargevalg, ikke sant? Alle har det, men til venstre der igjen så har du et lite tannhjul her. Og hvis du klikker på det, så får du opp en hel meny her med masse forskjellige typer sånne former som du faktisk kan bruke til å gjøre det litt mer detaljert enn bare å bruke den vanlige. Så på den kjøkkenøya her for eksempel, så har jeg brukt de runde benkene her. Da har jeg satt det ut slik som det her. Sånn, og så har jeg da brukt den typ vanlige benken, eller kjøkkenøya, i midten. I det tilfellet her så har jeg da valgt å sette komfyren i selve kjøkkenøya, og det er jo litt stilig. Så det eneste du gjør da, er å la det være åpen en rute, slik at du da kan putte en komfyr inn dit. Så det er ganske stilig. Alle de forskjellige type kjøkkenbenkene har forskjellige type former. La oss for eksempel se på den vanlige kjøkkenbenken. Der har du også muligheten til å gjøre andre ting. Så for eksempel så kunne man jo da, hvis jeg skulle lage noe litt annerledes, så kunne jeg brukt den typen her. La meg bare flytte unna de her nå. For eksempel så kunne jeg gjort sånn. Skal vi se. Sånn og sånn. Og da gå tilbake igjen og velge den vanlige benken og sette den inn sånn som det der. Da får du en helt annen type form. Så her er det rett og slett bare kreativiteten som begrenser det. Det er forskjellige typer på de forskjellige benkene, som sagt. Det kan være litt annerledes. Her er det for eksempel, her ser den for eksempel sånn ut. Er det noen andre typer da? Skal vi se. Jo, den her. Den her har en litt sånn annen type avrundet kant. Så da ville det for eksempel sett, skal vi se. Da vil det altså se sånn ut. Der. Så mye forskjellige mønster man kan lekes med her. For å kunne sitte og spise frokost ved kjøkkenøya, så må du da bruke barstoler. Det er de som på en måte snapper til de type benkene her. Vanlige stoler som du finner under spisestoler og sånt, de vil ikke kunne snappe til kjøkkenbenken. Ja, det er barstoler som gjelder i det tilfellet her. Det er bare å sette ut noen sånne type stoler som det her. Men på de benkene som ikke er kjøkkenøy, altså vanlige kjøkkenbenker, sånn som det her, så kan du ikke plassere stoler. Altså, du kan selvfølgelig sette en stol her, men simmen din vil ikke kunne sitte og spise, sånn som man kan gjøre på kjøkkenøya. Så jeg håper dere skjønte det. Hvis dere har noen spørsmål, så bare legg igjen kommentar i kommentarfeltet, skal jeg prøve å svare på det. Den neste tingen jeg skal gå igjennom, det er hvordan man lager skrå gulvfliser. La oss si at jeg har lyst til å legge fliser ut sånn som det her, for eksempel. Men så har jeg lyst til å ha et skrått gulv ned her, og rundt kjøkkenøya. Det man gjør da, det er å holde fliser i hånda. Så trykker du på Ctrl pluss F på tastaturet ditt, og da får du opp faktisk bare en fjerdedel av selve flisa, som da gjør at du faktisk kan bygge skrå eller diagonale gulv. Så det er ganske stilig. Så da gjør man bare sånn som det her, og så kan du bare fylle inn sånn, og da får du faktisk et skrått gulv, i stedet for å bare ha helt firkantet. Det siste jeg skal gå gjennom, det er rett og slett en pengekode, fordi at det er en del som har spurt om det. Så
For å få opp tekstvinduet der du skriver inn kodene, det er Ctrl pluss Shift pluss C. Da kommer det opp i venstre hjørne, slik som dere ser her oppe. Den pengekoden som jeg bruker de gangene jeg bruker det, det er motherload, skal vi se. Hvis man klarer å skrive det riktig, motherload. Da får du 50 000 simuloner, og du kan trykke inn den, eller du kan skrive inn den koden her så mange ganger som mulig. For å aktivere så er det bare da å trykke på enter. I det tilfellet her så er jeg i byggemodus på et tomt, og jeg har ingen familie her, så det har ingenting å, altså, hvis du ikke ser her så har jeg ingen penger. Det er bare, ja, det er byggemodus, som sagt. Men har du en familie, så kan du bare skrive motherload, og da får du 50 000 simuloner som du kan bruke, og du kan bruke den koden så mange ganger du ønsker selv. Alright, folkens, det var dagens lille tips- og triksvideo. Håper dere likte den. Som sagt, legg igjen spørsmål i kommentarfeltet hvis du har det. Så håper jeg også at du legger en tommel opp hvis du lærte noen av videoen her, og synes den er nyttig, og har lyst til å se mer av det på kanalen. Ellers så får jeg bare si tusen takk for at du har sett på. Vi ses i en ny video i morgen klokka 3. Ha det bra!